han som vil fylgja Jesus, han må møyna det. Og han må bli endurfødder. Endurfødder. Gjiten. Hvor vil du gjiten av? Vattnet og andan. Du må være fødder av andan. Det er du ikke i noen døpe. Først i badnadøpe, eller noen øren døpe. Det er du tar du være endurfødder. Endurfødder. Ta vil du vaskaver. Ta vil du Guds baden. Ta du være frelstur. Det er så øyla nek som kunne vittna til oss at det var døpt konfirmera i jingo til altars og alt bla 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 bla. Men så blev det frelst og ta var alt hit ønske. Altså det talte ikke på 5 av 100-skalan. Det var fullstendig flatt vi null, altså. Nullpunkten noen. Ta du blev frelstur, så lov og så kjenner du god til samfunnet god til å bli livande. Gjiten av åren. Og Titus brev tåsar om det i kapitel 2, vi vi beie endurføingar. Endurføingar bænon. Ja. Til å be. Og vi andan, halleluja. Det her, det som skulle ta seg om til men så det som til synlatande fylgja Jesus, men så lukka av litt. Til at her vera verilig endurfødder, og vera en grøyn i hånden som suger saft til syn og ber avvøkst, og som vekser. Være verand i mer, sier Jesus. Og Johannes 15. Være verand i mer. Det var nek som fyllte Jesus, men så tar han tala i en båskap som tar ikke talt, og så fører det fra honom, i Johannes 8. Det vent og ser fra honom. Hette han hør tala, hvor orskara høyrana, hvor orskara beret her. Ta orskar det ikke, så fører det fra honom. Men de vel å være her, ta i alt var festligt, og veldig under, ta det bare var under, og akkur dramatiskt, nu skjelter han her, nu skjelter han fariserna her, kom og hør hva han sier, kom lusta, kom. Ta i at folkamongden vær her, og ruseren vær her, ta i sjonkeren jack, ta i gittaren glimprai, ta det vær godt le, og ta det vær så døgn, ta det vær rusand å være sammen vidt om kristen, og ta tomte du. Men ta det for å kosta nekka, så bakkar du atter. Ja. Vi så ikke tog telefonnummer, ta byrjar vi 660. Fylgjer du ikke Jesus atlan veien, så kommer du ikke mal, og så du ikke en av hans her. Så ver du ikke, altså du måste vinne om mal. Ta sånn og fylgjer honom atlan veien. Ta gjerra deg. Ta fylgjer honom atlan veien. Ja. Halleluja. Og Paulus skriver til Timotheus at han tog for å komme til at det ikke langt skulle uthalda henne høylnam og lærer, men det skulle håpe at seg fralærere hevande skriande eller kittlande i øyre. Det vil jeg høre avvist, og det får seg akkurat tar lærerne som sier dem akkurat det, og det som kittlast, det som skal skrias til tar holdslige tra, tar holdslige natur, tar kjøtt, tar holdslige langsul. Det vil jeg de skal foldast ut og leisgjevast, og det skulle ikke skal settast i teimar, så tar man ikke skal settast i teimar, alt skal være leislete, alt skal være hatta kallast på Bibelen teimaløyse. Teimaløyse. Alt skal flagga. Altså hvis jeg ætler meg om man i en klubba i havn klar 8 et leierkvald, så gjør jeg bare til, altså du vet. Så sitter jeg her og drekker til natten, ingen ser meg her. Man hører om at det her. Det fullt av tryggvann folk som gjør så litt.
som til synlatande ett kvöld, og nästa kvöld de fullständigt här ute alltså, och så in i attor, och så här ute i attor. Hatt ikke Kristi folk. Du måste välja kvar med du stendur. Nøye bådskapen til dolamannen og feremannen, han som har løyet til kun helvete. For sånn kristen gjør ikke sånn snart. Det ikke det at de ikke kunne snøve, og det var akkurat kan hente, men det ikke bare alle togene, og bare, ja, sånn snart det bare, altså. Lett det bare ferd, her skal vi slik snakke om, nøy. Sånn snart hanker det ikke sammen. Sånn snart lever pøypen ikke, kjønner sånn kristen. Han vil ikke synda. Og han trea og sorga av det tøyda kjemmer fire at det nekka skjønnligt, men han vet til at han syndar åt eller annet alltid. Hva det i ødelen føren til vårt? Det øysene til som vi øya gjerra, som vi ikke gjerra, til øysene synd. Så vi syndar her, men vi skulle ikke bare være teimaleis og bare slippe ødelen leison. Nei. Det kunne vi ikke. Det kunne vi ikke. Vi vilja liva høylagt. Tror vi da finnes goddamlige natur. Vi innskjer at her. Vi innskjer at heva og tokna okkar himmelska fægir. Vi innskjer ikke at svare halgandan. Vi innskjer ikke at svare halgandan. Vi innskjer at toknast hånden. Ja. Han tog ikke for å komme, jeg tar det ikke skulle uthalte henne høylene på lærerne. Hvis tid en bølger eller til en møgnighet som overhøver ikke tåler og orskar og elskar Guds år, då det for tungt for nek av årene at her, nei, at det her tøy mye, altså, at det her, og til bøybeltummer, det tøy mye slett ikke, bønner møte, det tøy mye slett ikke, det skal være stuttligt og festligt, hvis jeg skal tømme være her, så er det ikke andaligur, det er kjøttligur. Det som du vil skal stimpras til dine kjensler og det her. Du av sånn andaligur, så elskar du og du etter Guds ord, nekka øyder Guds ord i østene mæteren, først føje i Guds ord. Hebreerbrev 5 sånn til. Fasta føjen i Guds ord. Det de som fullvaksen, full møtei, de tåla fasta føje. Og Paulus tås også i Korint om at her, om mjölk og imot til fasta føje. Jeg kunne bare gjøre det om mjölk. 100 kommer er 8 sånn kvalpar, og tar få bare mjölk, for litt bare her, du var sova og sigva brøst. Her akkurat finnes jeg eier, klarer ikke eng og sånt. Sånn til fleste, eller negv, at de kristne ut det. Pikk litt kvalpar, gjemmer akkurat, gjemmer et litt år, gjemmer en sang, men at tråa og veksa og for å genge og for at liv og året og fylja Jesus og være aktiv og engerer av åren som elskar og søker å lære og vite og øye alt Guds år, det det ikke. Ja, det en lavvøyker tryggvand hvis han overhøver tryggvand. Lavvøyker. Og så har du ikke styrke ta i og enda tøyen kjemur, ta i frøstingene kommer, ta i djøsens merke kommer standa for doron. Oansett om du tror at vi vil være rikt borstur, åren trångtene, midt i trångtene, til 18 trångtene, så kan det være sånn at tøyen, åren sjølva trångtene, kan være en innløying, en her som djøsens merke og alt kjemur, men trångten ikke akkurat kommet. Det ikke akkurat sånn at du er halvsøktur eller nekka såret. Og kanskje det bare parstvis kom, det ikke ordentlig kom i jøkkenen enn. Vi kunne godt oppleva det. Oppleva en trångt, en tøy, her det ble trengri og verre å være tryggvande, men ikke selv trångt tøyen. Kanskje noen år, det var det ikke. Men hvordan du som tryggvande? Tåler du Guds års læro? Tråar du at kjenne og øya sannløgene i Guds år, lærerne, at kjenne og vite hvordan frelsan hva de bygges da, hvordan de går sammen av sånne. Ikke bare det som gjør best, men sannløgene om tingene.
og tro at du er en som aktar og ger og ber frukt, eller det bare alt lukka mykje. Så du en lavvøykur lunchen tryggvande som god kanskje fer, allerhelst fer, at spudje ut av sinne munne. Vær ahuavur, vær vannlatur og vend om. Vend om. Vend om. Og søk at gjøre tar fyrre gjerningene. Søk at vend atur til den fyrre kærløyga. Den fyrre kærløyga du heier. Helt omgang haft han, så er du ikke frelster. Så måste du søke bløve frelster. Sannan kærløyga til Jesus. Her du er en etterfylgjer, en sann og lærersvøyner. I Jesu navn. Amen.